Dersom jeg finner opplysninger andre plasser, for eksempel fra bøker eller fra nettsteder, så bør jeg vise til hva kilde jeg har brukt. Da går jeg opp på slutten av der jeg har referert til en annen kilde, velger referanser og sett inn fotnote. Trykker på den, så kommer det opp et lite ettall her oppe, og så her nede kan jeg skrive den kilden jeg har brukt. Hvis jeg har brukt en nettadresse, så bare limer jeg inn den adressen der. Hvis jeg nå hadde trengt flere fotnoter, så går jeg der jeg vil ha den og trykker sett inn fotnote, og så blir det automatisk nummer 2 neste gang.